commentaire van onze bullshit. Nee, dat wil je zien, dat zie je. Ja. De poorten nu. Ja, greit. Nu gjør vi det, ok? Faen heller. Klokka faen meg 3 om natta. Så her funker den ikke nå. Kom igjen. Jesus Christ. Vent, jeg skal sjekke om det... Det står her nå. Vent, det kommer opp nå. Ja. Der. Hallo, klar. Hallo, klar. Shit, man. Akko, ja da. Hallo, klar. Oh, Jesus, klar. Åh, kom igjen. Du død. Du syk, CJ. Du er denne livestreamen på din på telefonen nå. Nei. Nei, kom igjen. By the way, at... hvis dere døde med video, så kommer det faen meg opp på livestreamen nå. Hvem det er som fucker opp hele skiten? Hvem det er som driver og ser på den nå? Jeg ser på den. For å sjekke om at den funker. Ja da, det gjør det. Jo, det funker. Den funker nå. Den funker garantert. Jo, det kan du. Nettpraten er online. Det er nettprat på den. Det er... Hallo, far! Hallo, far! Hallo, hallo! La meg se. Nå raner vi det. Hallo, hva? Breng deg opp vittnen, herregud. Da får du faen gjøre hva faen jeg kommer til å vite nå. Det er ikke min, det er ikke verdt det. Ok, hvor er hackeren? Herregud, sier du. Oh my god. Ok, hvor er hackeren? Ok, kom. Kom til helvete. Hva faen er det? Det er jo han... Hvem er det? Du kan jo ikke hack der, du må jo hack med denne her driten her. Livestreamen. Genial.
Livestreams sind heute kannst du. Jeg liker bare gjerne ta et par bilder, men så er det sånn, gutta. Hei du, CJ, snu deg. Nei, faen. Ah, det der var en grek. Nei, det må place noe for noe. Vent. Vent, vi må ta en selfie, kom an. Kom an, faen. Hei, vi skal ta selfie. Ja, begynner. Åh, kom igjen, Elsa. Nei, men hva i helvete sier jeg til hvis jeg tar det her seriøst? Brunja må ikke gå i veien når man skal spreng. Ja, det var flott da. Herregud. Hallo, nå er vi allerede 7 minutter inni, og så er vi faen ikke engang på. Ja, jeg måtte jo restart på nytt, fordi det skjedde noe rart med den livestreamen. Ingen, ok. Ja, det er en glitch. Hva det er man liksom skal gjøre med denne? Hallo Akbar! Hallo Akbar! Hva er det som er? Sånn, her var han, ja. Ja, jeg skulle ut. Ok, mens vi alle er her inne. Så vi tar en selfie nå. Greit. CJ, gå tilbake. CJ, gå bak. Gå bak med, jeg skal ta selfie. Vent, ja, vent, du Vent litt, Junior. Stay. Junior. Kan du se til helvete å flytte til slutt og flytte i jævla krom der? Kom igjen. Ja. Ok. A hashtag robbing the bank. Ja, ja. Sånn, og et sånn nydelig bilde. Ja, sånn. Ja, vet du hva? Nå fortsetter. Fine greier. Jeg har så mange fine bilder også. Ja, hvorfor ikke? Så, hashtag, robbing the bank. Oppøtt, der er det folk. Så, kom igjen. Har jeg ingen body av noe igjen? Jo, 7 stykker, best kan jeg, sånn. Ja, hackeren kommer. Faen, det var en jævla skulptur. Sånn, hodet. Det der kaller jeg en virkelig hodeløs skulptur.
Ja, jeg tror det er meningen at du skal hacke den, ikke skyte den. Ja, det går for det sånn. Robbing the bank. Demolitions. Use the remaining thermal explosives on the titanium gates in the vault. Vi er så profesjonelle at vi bare må gjøre det flere ganger på en livestream. Ja, akkurat der vi er. Hva faen med det til chemistry og MSN? Sånn. Sånn, gå inn og kjøp den. Takk god. Ja, ta den. Jeg tar den på det der. Har du tatt alle pengene nu? The fuck are you doing over here, man? Regroup. Let's go, my brother. Hello, my friend. Allahu Akbar. Allahu Akbar. You've got to finish this quick. If you're not out of there in time, the job is blown. Så kommer det noe sak. Ja. Ok, du to, vi må... Hva hjelper sikkert? Det er glitch. Det er jo... Ja, vet du hva? Vi må gå og gjemme... Vi som skal være her inne i banken, må stekke og gjemme oss nå. Bak noe som er shit. Kan du... Hvem som er penger? Ja. Ja, det er bra. Ja, det er bra. Altså, bare du og vær der inne, for det kommer folk med sånn... Ja, det kommer politifolk. Inn hit, etterpå. Akka faen, jeg må jo bruke akva. Nei, brynja!
Nu. Ska vi gå ut och in då? Okej, Tor, du må gå ut och in. Fort, spring. Ut och in. Direkt ut och så rätt in. Så gör det här sen. Det kommer garanterat folk nu. Alla pengar. Så för att vi inte ska ha mest pengar när det kommer politikfolk, så bara stå i andra baken så det kommer politikfolk att få. Bara pass på den andra dörren bak där medan du nu står där. Ja, det är det. En gång vi nu har gjort det samma då. DJ, vad är det? Okej. Det var väldigt rörande för kommentarer. För att tänka för att kunna gå upp då. Det är lite att checka av den. Oj. Oh shit, jeg så han ikke. Oh, herre min. Jeg var opptatt med noe enda. Faen min. Ok, tror han passet litt på døra akkurat der. Oh, herre gud, hvor sånn. Jesus Christ, hvor den kommer ut nå. Ok, der kommer den. Nå går vi igjen. Få det ene her. Der. Og nå kommer den der. Vet, en og en er det der. Okej, är du klar? Rush!
Kjør. Du må følge. Du må følge deg. Nei, ikke kjør der. Kjør tilbake. Du må følge den. Følg den gule ruta. CJ, snu deg. Nei. CJ. Skal jeg kjøre. Nei, fort vekk. Sånn, ja, nå kan du bare få. Nei, men hva er det jeg skal slutte å røyke den til denne røyken? Jeg har fått å røyke på den i nesten en mil nå. Jeg setter i forsøkken min. Nei.